Nå skal vi prøve noe mer virtuell. Og i dag skal jeg forsyne leiligheten med strøm fra bilen. Og da skal vi se litt på oppsettet først. Jeg har hengt et kamera som filmer dashbordet, for der står det hvor mye strøm vi trekker. Og her, denne kjenner dere sikkert til, det er virtuell-adaptere. Den trenger vi, den er gjort klar. Og så er det jo spørsmålet, hvordan i hule så skal jeg gjøre dette her? Bilen står jo i en felles garasje og sånne ting. Men jeg har litt flaks. Strømmen her er samme som leiligheten, altså fra samme hovedsikring. Så med å lage en litt spesiell skjøteledning, så kan vi få det til. Vi har en skjøteledning som ser slik ut, altså en litt skummel skjøteledning. For setter du den inn der nå, og tar her, så får du strøm. Det er jo ikke noe tvil om det. Så dette her er jo ikke en helt ufarlig løsning. Hvis man bruker det feil, så får du strøm. Og en annen ting som er fryktelig viktig, si at nå strømmen har gått, så kan ikke vi nå bare koble oss på her nå, og så kommer strømmen tilbake. Da smeller det. Så for å gjøre dette trygt, så må vi først skru av hovedsikringen. Og i dette tilfellet så har jo ikke strømmen gått, åpenbart. Så vi må i hvert fall ta hovedsikringen. Så først så slår vi av hovedsikringen, og så skal vi koble til. Da er vi borte i sikringsskapet. Her er min strømmåler. Her lyser det og alt i orden, for så vidt. Så her har jeg min inntakssikring på 63 ampere. Jeg skrur av den. Da ser man at den dør. Snart så slukker vel det lyset også, tror jeg. Der, ja. Da er det dødt. Den er det som går til garasjen, så den må stå på. Så har jeg til en annen lader som står der. Der er ikke noe tilkoblet, så det spiller ingen rolle om jeg av eller på. Og her har jeg til boden min, som blant annet inneholder en fryser. Så, med den avkoblet, må da selvfølgelig ikke settes på før man kobler av igjen bilen. Da er vi tilbake igjen til bilen. Jeg har kompressoren stående i her. Så vi kan gjøre en sjekk her. Ingen strøm. Da kobler vi først til her. For der var det ikke noe strøm, sant? Da er den fortsatt ikke farlig, fordi at det ikke er strøm i den. Og da er neste. Den er av. Den slås av på der. Jeg kan for sikkerhets skyld la det være av, i forhold til at man skulle være etter, så får man ikke noe lysbue. Men i tillegg så har jeg gjort en forberedelse i leiligheten. Jeg har skrudd av alle sikringer. Slik at når jeg kobler på nå, at ikke det blir en veldig rask belastning, og jeg kan nå kontrollert etterpå skru på de sikringene jeg ønsker. Vi setter den i. Starter opp. Sånn. Da ser dere på skjermen nå at det er litt grann belastning. Ikke mye. Det var vel 100 watt. Ja, 100 watt som går nå. Sånn. Da skal vi gå opp, og så skal vi skru på litt forskjellige sikringer og legge litt belastning på. Her er det da mørkt, men kan vi begynne med å skru på hovedbryteren. Skru på 8, som er gangen. Da kan vi slå av hodelykta. Så kan vi skru på stue. Vi kan hoppe over komfyren. 3 oppvaskmaskin. 4 i kjøkkenet. Varmtvannsbrederen. Den tåler vi. Stekeovnen. Den skulle vært merket, men det har vi ikke gjort. Bad. Og vaskemaskin dropper vi. Og 10 er varmepumpa. Sånn. Da vil dere se på skjermen at det trekker strøm. Men nå har vi i drift det viktigste. Og ved litt forsiktig bruk så kan vi slå av en ting og bruke noe annet også. Da går vi ned og ser hvordan det ser ut i bilen.
Ja, da ser jeg også hvor mye strøm som går. Det er 1,2 nå. Dere vet vel allerede svaret, men jeg vil jo anta at det kanskje gikk litt mer strøm i perioder under oppstarten. Sånn. Da har vi i drift, og det er 16 ampere bilen kan levere, altså 3600 watt. Så det er ikke noe problem nå å for eksempel sørge for at varmtvannsberederen ikke har strøm. Så kan man for eksempel bruke strøm til noe annet. Det kan jo for den saks skyld være varmepumper, panelovner, matlaging er jo ikke egentlig noe problem, men du må sørge for at ikke alt skjer samtidig. For da går sikringen på bilen. Det er nok ikke noe sikring du må vippe opp. Jeg vil tippe at det er noe automatikk som... Ja, du må restarte den hvis du overbelaster den. Jeg har aldri prøvd det, så det vet jeg ikke, men jeg vil anta at du må slå av og på, eller ta den av og på her, for å nullstille ved overbelastning. Så, da har jeg jo vist at det går an. Så var det sikkerheten da. Det er kanskje ikke noe alle skal drive med, men sørger du for å lage kontakten med god kontakt. Ikke begynn på det der hvis du ikke kan det. Men et annet triks selvfølgelig, sjekk at det ikke blir varmt. Jeg har varmesøkende kamera, men med så lite belastning, dette blir ikke varmt. Så det er ikke noe å se etter akkurat nå. Men har man problemer med at strømmen ofte går, så vil jeg nok ha ringt en elektriker. Jeg har fått elektrikeren til å lage en løsning som er trygg, og uten fare for at noen kan gjøre noe feil. For det er det muligheter for det her. Først og fremst så har du ikke skrudd av hovedsikringen, og strømmen kommer tilbake, så vil ikke strømmen være i synk, så det vil etter all sannsynlighet så ryker i hvert fall sikringen da. En annen ting er jo at hvis noen som ikke kjenner til denne løsningen her kommer her nå, og så drar de ut den kontakten her, og kommer bort i polene, så får de selvfølgelig strøm. Så det er jo ikke helt trygt. Så det finnes nok tryggere løsninger hvis dette er noe man stadig må bruke. Men er man i nøden, og når det snør fælt og vinter, og det er typisk at strømmen av og til kan ryke, jeg hadde ikke tenkt meg veldig mye om før jeg hadde laget den skjøteledningen her. Så dette er en mulighet som går an. En annen ting kan være greit å ikke ha den skjøteledningen liggende og lenge også, for det er noen som kobler på den skjøteledningen og tar i andre enden, så får de jo strøm. Så skjøteledningen er ikke noe som bør ligge lett tilgjengelig, for å si det sånn. Men med det så tenker jeg at jeg har sagt det som er riktig å si. Ikke gjør dette hvis du ikke er komfortabel med det. Bruk da elektriker. Så med det så tror jeg må si godt nyttår til folk, for den saks skyld, for de som følger kanalen. Og takk til alle de nye som følger kanalen. Det øker stadig. Det nærmer seg 1000, så det er morsomt. Så med det tror jeg vi sier takk for i dag. Og flere videoer vil komme, så trykk abonner. Ha det bra!